Lyden av sirener fulgte angrepet på tvillingtårnene den 11. september 2001. Sorg ble snart til et krav om krig mot terrornettverket Al-Qaida. Sammen med gravemaskinene i tvillingtårnenes ruiner, The World Trade Center, begynte journalister å lete etter årsaken til denne historiske hendelsen. To av journalistene er John Berger og Mirsad Faslic, også kalt Fasla. I visited World Trade Center just 6 months before attack. Was on the roof of one of the towers. There were, sidewalk for people who want to, have a seaside of the city. It's incredible. Yeah. And then it's just disappeared. I slept through the first plane hitting, and I woke up, my cell phone had been switched off, I turned it on, and I had like 6 messages, and they were all the same message, turn on the TV, Yeah. And it's a lot to take in. It's just great loss, I think. Fasla er krigsveteran. Han har sett ruiner før. Hans eget land ble herjet og ødelagt i den bosniske borgerkrigen, den blodigste europeiske krig siden den andre verdenskrigen. Nå vil han og John undersøke sammenhengen mellom Al-Qaidas krig mot Vesten og den bosniske borgerkrigen. En historie om Al-Qaidas skjulte forsøk på å gjøre Bosnia til en base for sin globale krigføring. Og hvordan USAs støtte til Bosnia slo tilbake på dem selv. We were on 55, and there was like an explosion. You could see the lights flicker, and we didn't think much of it. And then the smoke started to come in, and they told us we had to walk down. Disse forferdede ansiktene har en slående likhet med ansiktene etter 11. september. Men dette angrepet på World Trade Center skjedde 8 år tidligere, i 1993, og regnes som det første Al-Qaida-angrepet på amerikansk jord. Basically, if you look back in hindsight, that was the first physical step of jihad in this country. So there was a lot of interest from our group to find out what these people were about. It is absolutely essential that we discover the person that did it, or persons, and that they be punished. En bilbombe på 544 kilo eksploderte i Nordre Tårns garasjeanlegg. Hensikten var at det skulle kollapse inn i Søndre Tårn, og dermed velte begge tvillingtårnene. Den kraftige eksplosjonen laget et 6-etasjes krater. 6 personer døde, og over 1000 ble skadet. Det føderale politiet FBI og New York-politiet innledet en intens jakt på gjerningsmennene. A lot of that stuff was terrorism and had to do with, Muslims or Arabs. It was overseas. It was, in places like Jordan or wherever it might be, or Hezbollah or in Lebanon. It didn't, reach the shores of New York. John Berger er en spesialist på Al-Qaida og andre militante islamistiske grupper. Sammen med Fasla finner han en tidligere etterforsker som har etterforsket Al-Qaida sammen med FBI.
Hi. Good to meet you. Sorry we're so late. don't worry about it. Tom Corrigan har fortsatt mye overvåkingsmateriale fra den omfattende etterforskningen som fulgte 1993-angrepet. Etterforskergruppen klarte å infiltrere en gruppe med radikale muslimer. FBI filmet dem mens de laget en bombe på et av sine skjulesteder i New York. Etterforskerne mistenkte at World Trade Center-bomben var plantet av tilhengerne av den radikale imamen Omar Abdelrahman, også kjent som den blinde sjeiken. Disse ble også mistenkt for å stå bak en ny terrorplan. Where it really blew up is when the Sheikh came in May of '90. He was like a major league ball player that wound up playing in a minor league stadium. He made everybody else around him better. To this day, I don't know how he got into this country, but he did. But again, a lot of these tapes you'll be able to, take a look at. No problem. Really, I mean, and I get some other pictures as well. Etterforskningen avslørte at den blinde sjeiken og hans tilhengere planla en serie angrep, senere kjent som The Landmark Bomb Plot. Kraftige bomber skulle eksplodere på sentrale steder i New York og drepe tusener. En av terrorgruppas medlemmer, Siddiq Ali, var operasjonsansvarlig. Siddiq was like a one-man, jihad machine. He'd be driving a taxi cab and he would think about, here's an airport. If a plane came in here, he'd be able to shoot it. This is a building that has an open front. They were just, it's like how you think about how to become a better shortstop. They were thinking about ways to blow things up because that's what they thought about. I denne unike overvåkningsvideoen undersøker Siddiq Ali hvor lang tid det tar å kjøre gjennom en av New Yorks tunneler for å tidsbestemme bombeeksplosjonen. إنما لو احنا شايلين سلاح مش مهم. لا سلاح مش مهم ها؟ ايه اللي سلاح دي؟ اسمها لعبة أطفال يا رجل. ايوه لعبة أطفال. تويز اهو احنا على اليمين اللينا اللي على اليمين. ايوه. بسم الله الرحمن الرحيم. داخلين على الايه على هالاند تانل. احنا جايين من نيوجيرسي ماشيين على نيويورك. ايوه. متجهين ايست من جيرسي لنيويورك على اللين اليمين. Tidligere spesialagent i FBI, Chris Voss, tok også del i overvåkningen av Siddiq Ali og terrorgruppen. There were at least two different cells, and they knew each other, and they were supportive of one another. And we had very strong indications that the guys from Brooklyn used the guys from New Jersey unwittingly to set up the World Trade Center bombing. So Siddiq Ali then was buoyed by the fact that a successful plot had taken place, but the competitive aspect of his nature, he wanted to outdo the other guys. لا ما افتكر هي حتياس انا هشوف لك هاي دي هاي صورها عندك اليمين والشمال ايوه هاي دي عارف اليمين اليمين وعلى الشمال هم الاثنين بالنص ده محل الحدود. And I don't know exactly how the tunnels caught his eye, but the Holland and Lincoln Tunnel definitely caused his eye, and the thought of the tunnels exploding and water rushing in and drowning thousands and thousands of people appealed to him, and subsequently it appealed to his crew. So they launched into a plot to try to do 4 bombings simultaneously to both strike a blow for their cause, commit mass murder, and at the same time, of course, spectacularly outdo the other guys. Men hvor kom alle pengene som ble brukt til å planlegge og gjennomføre slike omfattende terroraksjoner fra? En av de involverte, Clement Hampton L., var veteran fra kampene mot Sovjetunionen i Afghanistan. Han fikk 35 år i fengsel for sin rolle i terrorplanen. You take the train? No, we took a cab, which was a bad idea, I think. John Berger besøker hans kone i Brooklyn. How recent is this? I don't know. Hampton L. forsøkte å rekruttere amerikanske soldater til å trene islamister som skulle kjempe i den bosniske borgerkrigen. Han gjennomførte flere reiser til Europa og returnerte med dollarsedler teipet fast til kroppen. Hampton L.'s kone ble bekymret da hun oppdaget alle pengene.
Det meste av disse pengene var ment til en militær treningsleir og en dojo, som er et treningssenter for kampsport. Somebody was using him as a front, and I didn't know that at the time, but I felt like something was wrong. I knew something had to be wrong. Why should somebody give you money, know you don't have money, and then don't ask you for anything back? But the truck's in your name, the dojo's in your name, everything's in your name. Why? FBI oppdaget at Hampton L hadde kontakt med en hjelpeorganisasjon i Wien, Third World Relief Agency. When I got assigned to the Al-Qaeda squad, you know, I kind of kept an ear on to the Third World Relief Agency, but a lot of that stuff that was going through there was not blankets and, you know, children's diapers and all. It was all military hardware that was going through. There's some very sophisticated stuff. Phenomenal amount of money that was, you know, that was going through there. And again, I mean, some of the weaponry, and I remember even, you know, cannons and all sorts of stuff that was just mind-boggling. So again, there wasn't a lot of blankets going through that office. The Third World Relief Agency distribuerte i virkeligheten penger og våpen til hellig krig. Men hvor mye penger ble sendt gjennom denne organisasjonen, og hvem kontrollerte pengene? FBI etterforsket ikke dette grundig, men John og fastla forfølgersporet. Police who investigate some of the activities of the Third World Relief Agency told me how they operate in practice. So they told me that they use synonyms for weapons supplies. So here is the classical example how they operate. They buy powdered milk and powdered eggs and sugar and salt, and but we are not talking about this stuff because it's just a synonym for weapons, grenades, hand grenades, and stuff like that. I Wien lokaliserte fastla leiligheten til hjelpeorganisasjonens stifter, den sudanske statsborgeren El Fatih Hassanain. I nærheten av Hassanains leilighet i Prins Augenstrasse ligger en filial av Erste Bank. Ifølge fastlas kilder ble store mengder med pengesedler båret inn gjennom bankens bakdør. They came with the black plastic bags. Sometimes they came with a suitcase full of money, and they just used this back door of the bank to put the money in a bank account because it was, just inappropriate to go into the bank with the bags full of money and suitcase. But nobody knows how much money was in that bags. Fastla oppsøker Erste Banks hovedkontor for å få noen svar. De nekter for at de vasker penger i Prins Augen-filialen, men bekrefter at hjelpeorganisasjonen hadde konto i banken. The only surprise for me was that the Erste Bank gets a written approval from the Saudi Arabia. He mentioned that country specifically, and from some other Arab countries, that they are going to send the money on the bank account of the Third World Relief Agency. Kopplingen mellom Saudi-Arabia og Third World Relief Agency stemmer godt med John Berger's research. You follow the money to find its source, and the source was Saudi Arabia. Bosnia raised more money for extremism than virtually any other event you could point to in history. We can verify well over 300 million, as much as $1 billion, going through just the Third World Relief Agency, one of these NGOs. So,
My eyebrow went up at that. I was intrigued. John og Fasla etterforsket Third World Relief Agency gjennom bosniske politikilder, og ved hjelp av amerikanske retts- og etterretningsdokumenter. Noen av disse arkivene viser store utbetalinger til et firma kalt Multicom Information Systems. Eieren, Muradif Pait, viser seg å være en tidligere spion og kommunikasjonsspesialist som bistod den bosniske regjeringen under krigen. Han bor nå på et avsidesliggende sted i USA. Tjena kompis! Orla? God morgon! Can I ask you something? Sure. If you buy a beer and cigarette. Yes. Because you must explain to him, when you're coming to be God, you must have some present, my God. Because nothing is free from heaven. John Berger vil sjekke med ham hvor mye penger som ble vasket gjennom hjelpeorganisasjonen. About 300 million. 300, I think maybe around $1 billion during the times is, well, let's say a real number, but no billions and billions. Even that is a fantastic number. That's a lot of money. John og Fasla vil også vite hva som videre skjedde med pengene som gikk gjennom Third World Relief Agency. Pait ber dem se i retning av en innflytelsesrik og hemmelighetsfull bosnisk imam som heter Hasan Cengic. Nobody of that people never was witness. Nobody don't know exactly. Only one guy knows. After God, only one guy knows where is that money and how much exactly this has. Hasan Cengic var statssekretær i Bosnias forsvarsdepartement under borgerkrigen, men var i virkeligheten en av landets mektigste menn. Han var overvåket av både europeiske og amerikanske etterretningstjenester. Fra CIAs hovedkvarter utenfor den bosniske hovedstaden Sarajevo fulgte de ham tett i flere år. Cengic was a very interesting guy that we followed for a long time, but really couldn't put a nail into him. But he was clearly able to supply an awful lot of guns into Bosnia. I would say that this fellow was probably one of the top targets there were for the agency and for European services at the time. National Security Agency, som holder til i den amerikanske delstaten Maryland, en etterretningsorganisasjon som samler og analyserer all utenlands kommunikasjon og signaletterretning. John Schindler har jobbet her som Balkan-ekspert. Også han godt kjent med Cengic. Hasan Cengic is almost the poster child for the genius way in which these people combine support for jihad, truly a very radical vision that again has very little support actually in Bosnia, networked in with the global jihad movement, close ties to Iran, and massive corruption. John og Faslas undersøkelser viser en tydelig link mellom Al-Qaida, Third World Relief Agency og Hasan Cengic. Dette dokumentet avslører at Hasan Cengic overførte penger til Al-Qaida-sponsoren Wael Julayden. Som Osama bin Laden han også fra Saudi-Arabia. John har kommet til Bosnia for å se om de kan finne flere spor etter Third World Relief Agencys penger og forbindelser til Al-Qaida. Det fremdeles et mysterium hva som skjedde med pengene, men den velinformerte professor Mohammed Filipovic, en høyt respektert rikspolitiker, tidligere ambassadør til London,
går med på å møte Fasla og John. Filipovic mener å vite hvilken rolle den bosniske presidenten Alija Izetbegovic spilte i denne saken. No, it's big money, but they gave it privately to the Mr. Izetbegovic as a person, not to Bosnian government, not to Bosnian army, not to Bosnian at all. Nobody never saw that money, except his son or his very close associates, Mr. Cengic and some few people. Professor Filipovic impliserer Alija Izetbegovic enda dypere i pengemysteriet. Professoren bekrefter det dokumentene sier, at store pengesummer fra islamske land som Iran, Saudi-Arabia og Emiratene var kontrollert av Izetbegovic. Filipovic husker spesielt én anledning. Izetbegovic var i Wien og bodde i Hassaneins leilighet i flere dager. Presidentens stab ble etter hvert svært bekymret ettersom de ikke kunne få tak i ham. De ba Filipovic om råd. They are suspecting that Mr. Izetbegovic had sexual relations with one Arab man, fellow, because those two, Mr. Izetbegovic and this Hassanein, yes, Fatih El Hassanein, looked themselves in the apartment and stayed for a few days in that apartment. And I said, no, don't worry about that inclination of Mr. Izetbegovic. They are counting the money. Massive part of that money has been never showed to anyone. It was the golden, hiding security of the Izetbegovic, his family and his movement. Dette dokumentet bekrefter at den bosniske presidenten Alija Izetbegovic hadde direkte tilgang til Third World Relief Agency's kontor, og at han overførte nødhjelpspenger til seg selv og andre medlemmer av det bosniske regjeringspartiet SDA. Very small part of that money was spent to needs of army or people itself. Den viktigste støttespilleren til presidenten og den bosniske regjeringen var Saudi-Arabia. De ville påvirke bosniske muslimer til å danne en islamsk stat med sharia-lover. CIA-veteranen Michael Scheuer, som i mange år ledet jakten på Osama bin Laden, fulgte situasjonen i Bosnia med stor bekymring. Saudi Arabia is probably the single most serious threat to the United States of any nation state in the world today, because they are imperialists. They believe in a doctrine that the whole world will become Muslim, and if we have to kill people to do that, we will do that. What the Saudis were looking for in the Balkans was, yes, to protect Muslims, but also to expand Muslim influence in Europe. Fra begynnelsen av den bosniske borgerkrigen i 1992 kom små grupper av frivillige krigere til Bosnia for å bli islamske martyrer. Flere av dem var veteraner fra krigen mot Sovjetunionen i Afghanistan på 80-tallet. Noen var også amerikanske statsborgere. En avdeling befant seg i byen Zenica, hjemstedet til forfatteren og den undersøkende journalisten Esad Hesimovic. Flere av islamistene bor fortsatt i Bosnia, og Esad og familien er gjentatte ganger truet på livet. They know that I am so stupid that I don't care about myself, but they warned me that I have a wife to think about.
Da Esad begynte å grave i islamistenes historie, oppdaget han at det første offeret for deres krigføring var serbere som bodde nær stedet Srenivre. Den serbiske bonden Tomo Petkovic mistet sin sønn Nenad i 1993. Nenad ble tatt til fange sammen med 2 andre. Alle 3 ble halshugget og likene maltraktert. Sad to su bile limenke, ja sam odmah nešto sumnio da je to nešto, da nije mislim smrt, što ga pogodi metak ili nešto, da je nešto moralo biti. A poslije se, mislim, pričano da je taj što je snimao, taj muhadžedin, da su njega ubili i ovi naši, kad je to oslobađeno. Da su ga ubili, da su zaplinili tamo te i slike i te aparati, to sve. Sada da kod ovi naši tamo vamo postoji sve, slike, aparat, postoji sve te sve. Oni što su upotrebljavali to, znaš. Jer oni su samo glave odnijeli, nisu, su ostavili, ovi kad su naši došli da oslobode, našli su ih. Tako, u stvari ovaj moj sin i taj Blagojević, oni su bili jedan preko drugog ovako, bačeni. A ona je bio, vjerovatno je bio pobjegov, taj Đurić, pa dole niže je bio, dole su ga zaklali. Koliko je vaš sin godina imao tada? Od 21. godinu. Islamistene fotograferte sine ofre i propagandaøyemed. Noen lokale bosniske muslimer kan også ses på bildene som ble funnet. Tomo håper de en gang vil fortelle ham hva som skjedde. Nenads utrøstelige mor Bosica døde like etter. Tomo mener hun døde av sorg. Hennes siste ønske var at Tomo aldri måtte slutte å lete etter deres sønns hode. Før 1993 var det få som kjente til de bosniske islamistene. Men etter halshuggingene visste både kroatene, serberne og muslimene om disse krigerne. John Schindler gjenkjenner et skremmende mønster i Bosnia. Han har sett det samme islamistiske nettverket spre seg også i andre konflikter. These guys don't show up on their own. I mean, this is a very important thing. We have numerous cases of guys who show up in Bosnia from all over the Muslim world. They're ordered to go there. I mean, they have essentially travel orders. They have plane tickets. They have safe houses. Someone's organizing this. This never happens spontaneously. It's money, it's logistics, it's orders. And this is, we have numerous cases of guys who, well, I was in Afghanistan, and then in '93 one day they said, you're going to Bosnia. Okay, I mean, I go where the jihad is. This is my job, in effect. We have a stopover in Khartoum for a couple of weeks, then we go to Croatia, we go to Italy, then we go to Croatia. But again, and they're all going through Saudi front organizations, IIRO, TWRA, Al-Haramain, that are providing cover, charities, cover documents, NGOs, providing cover documents, cover orders, as we would say in intelligence terms, laundering the money for them to get where they need to go, bringing the guns in with them. Absolutely. This is a very centralized, well-run organization, actually. Den bosniske regjeringen kjente til dette nettverket. Tidligere øverstkommanderende for den bosniske hæren, Sefer Halilovic, sitter i dag i det bosniske parlamentet. Han ble kjent med islamistene første gang i 1993. En av dem tilbød sin hjelp, men Halilovic var sterkt imot å bruke udisiplinerte islamister i krigen og takket nei.
zašto ne pomognete braći muslimanima u Palestini? Oni su ugroženiji. Zašto ne pomognete u Čečeniji? Zašto ne pomognete u nekim drugim dijelima svijeta, jer konačno bliži ste, Arapi ste, bliži ste nego nama ovdje. Na ta pitanja on nije imao odgovor. Drugi razlog zbog čega je rekao da su došli, mi smo došli da budemo šehidi. Kažem, ja ću vam to osigurati za 2 sata. Na Žuči, za 2 sata si šehid. U Srebrenici, u Goraždu, u Mostaru, u Gornjem Vakfu. Tamo gdje se vodi borba, tamo njih nema. Ovim selima gdje je absolutan mir, oni su tu. Halilović ville arrestere islamistene og utvise dem fra Bosnia. Men plutselig grep president Izetbegović inn. Han ble rasende da han hørte hva Halilović ville gjøre. I onda mi je rekao za tis naredio da se oni dobrovoljci iz islamskih zemalja razoružaju i da se vrate odakle su došli. Ja rekao da, to je tačno. I onda je on nastavio, znaš li, ako to budemo radili, da nam islamski svijet neće dati više ni $1. Pitao me, šta si ti naredio? Znaš li ti kako si opasno naređenje izdao? Djelovao mi je vrlo nervozno, uzbuđeno. Etter gjentatte konflikter mellom Izetbegović og Halilović om islamistene, ble Halilović avsatt som hærsjef. Like etter eksploderte en bombe i leiligheten hans. I rastali smo se u vrlo neprijateljskoj atmosferi da bi nakon nekog dana se dogodila ta granata koja je, stradila mi je supruga i njen brat, potpuno nevini, van čitave priče. Ako neko treba stradati, ja ne on. Da li vi znate ko je to uradio? Da, apsolutno. Jes, apsolutno. I ko? Teroristička grupa Ševe. Mislim da načelnik glavnog štaba nije mogao ubiti izvršiti atentat koji treba završiti sa ubistvom bez višeg nivoa. The Izetbegović government not only sacrifices some of its own civilians for the greater political cause, but actually kills some of its opponents with one secret service unit in particular called Sheva, the Larks, which was linked to AQ and trained by the Iranians. The Iranians were involved in wet work, in very ugly assassination-type operations in Bosnia on behalf of the SDA government. They were training their cadres, showing them how to do it. President Alija Izetbegović hadde nå sikret seg kontroll over pengene, hæren og islamistene. Han ville fortsette krigen for å erobre mer territorium fra de bosniske serberne før en fredsavtale forelå. FN og Europa så nemlig på den bosniske konflikten som en borgerkrig som måtte stanses av humanitære årsaker. FN vedtok derfor en våpenboykott for Bosnia og det tidligere Jugoslavia og presset på for å få en fredsavtale. President Alija Izetbegović reiste til mange land for å bekjempe denne boykotten. Han besøkte også Oslo for å sikre støtte for sitt syn. The arms embargo deprived Bosnia and Herzegovina of the right to the legitimate defense and caused unprecedented destruction of the country. It has indirectly deepened and extended the war and by that caused the continuation of genocide. Et stigende politisk press gjorde at president Bill Clinton økte sin støtte til Bosnias president. En av Clinton-administrasjonens menn var sterk tilhenger av Izetbegović. Dette var den amerikanske ambassadøren til Kroatia, Peter Galbraith. My view of Izetbegović is that he was the leader of the largest party in Bosnia by democratic mandate, that he was a patriot who was determined to hold Bosnia together. He represented a much more tolerant, liberal, and decent tradition, that he represented a heroic resistance to a brutal, indeed genocidal attack on Bosnia, in part because he stood firm. Bosnia survived.
Til FNs og europeernes frustrasjon bestemte Clinton-administrasjonen seg for ikke å håndheve våpenboykotten og stanse bosniernes kjøp av våpen. Ambassadør Galbraith gikk enda lenger. Han tok kontakt med CIA for å spørre hvor mye det ville koste å smugle våpen direkte til bosnierne. It was claimed that you had approached the CIA station chief and asked how much it would cost to begin a covert operation to aid the Bosnians. Is that true? It's true that I asked that question. That doesn't mean that I was running a covert operation. You know, Right. I'm the president's personal representative. I'm in charge of the embassy, and the president and the secretary of the president rely on ambassadors to make policy recommendations. And there is no question but that one of the things that was being considered but was never adopted, and which I personally did not favor, would have been a covert action to arm the Bosnians. CIA ville ikke være med på noe bosnisk eventyr. Men i 1994, under tidligere president Richard Nixons gravferd, skjedde den endelige begravelsen av FNs våpenboykott. Den nasjonale sikkerhetsrådgiveren Anthony Lake ble en av arkitektene bak det som ble kalt grønt lys-politikken for bosniske våpenkjøp. And I remember the Strobe Talbot and I thought this up on a plane on Air Force One as we flew back from the Nixon funeral in California, would be to simply tell Peter that he was uninstructed and not take a position, and because it was up to the Croatians. And I remember we then got I remember we got a cable back from him saying that means we approve. And I said, no, send a cable saying that we take no position, which had the effect of the Croatians doing it. We forgot to inform the Congress, and that later, and should have, and that later got me in some trouble with the Congress. I made some recommendations, which were in fact that we should give a non-responsive response. We shouldn't say go ahead, but we shouldn't say no. We are not going to object. Grønt lys-politikken åpnet dørene for verdens våpenhandlere. Selv USAs erkefiende Iran fikk frakte våpen til Bosnia. FN kunne gjøre lite for å stoppe denne trafikken fordi det var USA som kontrollerte flytrafikken over Bosnia. Thorvald Stoltenberg, som var FNs fredsforhandler i Bosnia, ble selv vitne til våpensmuglingen og hevder USA var direkte involvert. I got it from the American and Iran. That was a special combination, but we saw Iranian planes and American planes coming in with arms and military equipment. This was not a sensational thing. It was a matter of curiosity. I saw it myself, the planes. John Berger forsøkte å få sentrale amerikanske tjenestemenn til å bekrefte dette, men alle benekter at USA ble direkte involvert. As I recall, the request was about weapons crossing into Bosnia, including from Iran. And it clearly would have been understood that we were not going to object to any weapons going to the Bosnian government. Den militære opptrappingen betydde også at flere ekstreme islamister kom til Bosnia. I 1995 anslår Esad at 2000 fremmede krigere befant seg i landet. På denne tiden ble disse også et problem for FN. Flere sivile og FN-soldater ble kidnappet og drept. Islamistene laget også fryktinngytende propagandafilmer hvor de henrettet fanger. Dette skremte alle i Bosnia, selv deres muslimske venner. I dag forsøker sentrale aktører nær president Clinton å bagatellisere islamistenes rolle. We had some information about the atrocities committed by the Mujahideen, but the impression I had then is that there were small numbers of them. There were small numbers of atrocities, and
that in the scheme of things, this was not a big issue in the context of this huge and devastating war where the Serbian side was committing genocide and where the Bosnian Croat side was committing also its share of atrocities. Esads research viser at islamistenes krigsforbrytelser steg til nye høyder i krigens siste år. Serbiske krigsfanger ble torturert og henrettet på offentlige plasser. Deretter ble de begravet i massegraver. Serbiske Vlado Petrovics bror hadde muslimsk kone, men islamistene henrettet likevel broren og skjulte liket i en massegrav ved Elvebredden. Evo nas, tačno smo sad na lokaciji. Od onog tamo bijelog kamena, ovako u ovom prostoru. This is location of mass grave, exact place. Og krigen aldri langt unna i Bosnia. Mens vi filmer, finner plutselig Vlado restene av en bukse fra massegraven. Like etter finner han også et bein. Human bone. Ljudska kost. Mange av islamistenes ofre ennå ikke identifisert, og han vil DNA-undersøke dem. Vlado tar også med seg Esad til leiren der islamistene gjennomførte noen av sine verste krigsforbrytelser. There is possibility of mines. It could be very dangerous. Mer enn 60 serbiske fanger ble voldtatt, torturert og rituelt henrettet på dette stedet. Det ble senere kjent som slaktehuset i Kamenica. Overgrepene skjedde bare noen få måneder før krigsslutt, høsten 1995. During his first visit to this location after the war, he saw blood, traces of blood in this house. Dødsleiren godt dokumentert av islamistene selv. Også her filmet de sine fanger og henrettelser i propagandaøyemed. They have had tents here, military tents, with these captured soldiers. There was ceremonial cutting of heads on this location. For Esad dette ikke bare en viktig historie i Bosnia. Det også en historie om hellig krig verden over. It was something different from the war. Because for me, as Bosnian war was over in 95, in December of 95. But it was my mistake. For these groups, war was not over. You know, by 1995, there were already European governments that were very concerned about some of the al-Qaeda footprint in Bosnia that was now spreading out across Europe. And, you know, it's not an accident that after 9/11, many of these governments quietly told Washington, we told you, okay? We were warning you about this a half-decade ago. And you called us, you know, crazy, not a team player, being difficult, paranoid. But the reality is, it was several European governments who in the mid to late 1990s were far more proactive than the U.S. government in fighting al-Qaeda. You know, and you know, they're in my mind, they're allowed to say, hey, you know, we've been in this fight longer than you have. We got it long before you did.
And it was your policies that certainly didn't cause this, but facilitated a lot of this badness. Dragi vojnici, assalamu alaikum. USA ble etter hvert bekymret for at Bosnia skulle bli en radikal muslimsk stat. For å hindre dette presset amerikanerne på for en fredsavtale som sikret en bosnisk føderasjon. Dermed måtte Izetbegovic dele makten med Bosnias kroatere og serbere. Fredsforhandlinger i den amerikanske byen Dayton tvang Bosnia til å utvise alle fremmede krigere, men Izetbegovic hadde gitt dem pass og statsborgerskap. Men det internasjonale presset ble etter hvert så sterkt at Izetbegovic måtte gå med på å utvise dem. I dag benekter Clintons nasjonale sikkerhetsrådgiver enhver kjennskap til Bosnias islamister, og kan heller ikke huske at dette var noe tema under Dayton-forhandlingene. Were there conversations about the Mujahideen prior to, really when you get into the nuts and bolts of Dayton? If there were, as I recall, not reports that it was enough of a significant factor to at least to have senior meetings about it. Mm-hmm. So again, there may have been a report, but my memory is that it emerged as more of an issue after Dayton rather than before. And just I am going to have to stop in just a second. Okay. I look forward to hearing your report. Thanks. Yeah, well, please don't make me sound like a mafia guy who's trying to avoid... Okay. Thank you. Sure. Etter at Alija Izetbegovic i Dayton-forhandlingene i USA gikk med på å utvise de ekstreme islamistene, ble de rasende. De hadde blitt en del av den bosniske hær, fått pass og statsborgerskap. Den 14. desember 1995, den samme dag som fredsavtalen fra Dayton skulle undertegnes, ble en av islamistenes fremste kommandanter drept. Egyptiske Anwar Shaban ble drept i et bakhold nær den bosniske grensen. Disse bildene viser også noe mer. I den gjennomhullede bilen ble Shabans notisbok funnet. Esad Hesimovic klarte å få en kopi, og den avslører deler av islamistenes etterkrigsplaner. De forberedte seg på å angripe NATO-styrken som skulle erstatte den fredsbevarende FN-styrken. Dessuten ønsket de å bruke Bosnia som en europeisk base for sin globale hellige krig. For Izetbegovic ville denne notisboken vært en politisk skandale om den ble kjent. Shaban hadde nemlig invitert presidenten til flere møter med islamistene like før fredsavtalen skulle signeres. Shaban sørget for at møtene ble filmet, og fikk laget detaljerte utskrifter fra hva som ble sagt. Og notatboken avslører at Izetbegovic gikk tilbake på det han hadde lovet under fredsforhandlinger i Dayton, og fortsatte å love islamistene opphold i Bosnia. For Bosnias etterretningstjeneste var disse møtene et mareritt. De visste at Shaban planla å bruke utskriftene som et pressmiddel mot det bosniske lederskapet. De hadde også en annen grunn til å være bekymret. Islamistenes propagandabilder fra disse møtene sladdet en av de Izetbegovic møtte. Det usladde bildet avdekker imidlertid at dette er Abu Mali, en av Osama bin Ladens toppmenn i Europa. Og dokumenter fra bosnisk etterretning viser at nettopp Shaban og Mali hadde nær telefonkontakt med Al-Qaida-ledere, deriblant Osama bin Laden. Islamistene, og spesielt Anwar Shaban, ble fulgt nært av CIA og Michael Scheuer. My own view, and it's simply a guess, is that somebody assassinated him because they didn't want to give him to us. I have no intelligence on this, except that my impression was, because we were working this issue so hard, because Shaban was a key to a lot of things, both back into Egypt, into Al-Qaeda, and back into Europe, that we didn't want him, we had no authority to kill him, first of all.
but we wanted him alive. And just the way he happened to be killed was suggested to me that they thought he was expendable, but not if he was going to go to the Americans. Whether through neglect or intentionally looking the other way, America let a lot of stuff happen here that it shouldn't have. There was an awareness that the Mujahideen were here, and we allowed weapons to flow freely, you know, while we turned the other way. And we found that the magnitude of the crimes that the Mujahideen were committing was much larger than we previously thought. Men hva skjedde med de andre ekstreme islamistene etter fredsavtalen for Bosnia? Ville de bli en trussel mot Vesten? It was not a significant matter. It was not a big threat then. It didn't become a big threat. The policies that we undertook, in fact, kept Bosnia from becoming a Lebanon, that is to say, a safe haven for terrorism and anarchy. And very few terrorist threats have, in fact, come out of Bosnia since 1995. Holy fuck! Oh my God! Oh my God! Men etterforskningen etter 11. september avslører forbindelseslinjer mellom Al-Qaida og Bosnia. Flere av terrororganisasjonens sentrale ledere reiste til landet i løpet av krigen og fikk tildelt bosniske pass. Blant de mest profilerte var Mohammed al-Zawahiri, en logistikkekspert og bror til Ayman al-Zawahiri, som er Al-Qaidas nestleder. Den mest spesielle forbindelsen kan spores hit til Sarajevo og Bjelave gate. Under dekke av å arbeide for en egyptisk hjelpeorganisasjon bodde Khalid Sheikh Mohammed her høsten 1995. Mannen med de mange ansikter var selve hjernen bak 11. september, og deltok også i planleggingen av det første terroranslaget mot tvillingtårnene i 1993. Sammen med ham i Bosnia var også Nawaf al-Hasmi og Khalid al-Midar, to av de andre flykaprerne fra 11. september. Mannen som åpnet Bosnia for Al-Qaida og de andre ekstreme islamistene døde i 2003. President Alija Izetbegovic ble gravlagt som nasjonens helt. Izetbegovic døde før krigstribunalet i Haag kunne utstede en tiltale mot ham som øverstkommanderende for islamistene og dermed medansvarlig for deres krigsforbrytelser. Dokumenter som involverer presidenten i disse forbrytelsene forsvant imidlertid, offisielt på grunn av dataproblemer. President Alija Izetbegovic slapp derfor å svare på vanskelige spørsmål fra retten om sine nære forbindelser til islamistene og deres allierte i Al-Qaida. Men Fasla kan aldri glemme Izetbegovics skyggeside. They just didn't care too much about people. The major thing for them was to, achieve their political and probably material goals from that war. Third World Relief Agency og organisasjonens leder, El Fatih Hassanain, forlot Østerrike og dro til Istanbul i 1994. Han var under etterforskning for hvitvasking av penger og våpensmugling. Likevel ble han og organisasjonen belønnet av Izetbegovic med den bosniske gullmedaljen for sin innsats. Hassanain lever i dag i Sudan.
presidents have become less and less concerned with what the intelligence says and more concerned with following what they believe is the case in the world. Yeah. The first Mr. Bush, spectacularly so, we all but stopped running operations against the Russians. Mr. Clinton certainly lived in a world of his own, and as does Mr. Bush. So one of the things is, when you look at American foreign policy, is we probably have the best intelligence collection in the world, and it's probably also the least used because people have their own ideas, they're ideologues. Reality really doesn't impact on this stuff. Bosnias borgerkrig ble aldri bare en bosnisk krig. John Bergers research viser at minst 14 større Al-Qaida-angrep og forsøk på angrep flere steder i verden involverte bosniske veteraner. I tillegg kommer et dusin terrorangrep i Irak, som kan spores til Bosnia og Al-Qaida. Sporene fra Sarajevo er fortsatt tydelige, både i USA og i resten av verden. Og denne dokumentaren viser vi også i morgen klokken 20:30. Er Osama bin Laden død eller levende, og hvor kan han i så fall være? Vi undersøker noen av de mest populære konspirasjonsteoriene i BBC-dokumentaren nå straks.